At vi kan trene for å bli sterkere i kroppen er velkjent. Fullt så kjent er det ikke at vi kan trene hjernen for å bli sterkere mentalt. Mental styrke handler om å leve etter velvalgte prinsipper. Det dreier seg om å bevare roen i pressede situasjoner, om å forstå seg selv, sine egne følelser og mentale mønstre. I podcasten Sinnsyn vil jeg ta deg med på en reise i menneskers psykologiske liv. Sinnsyn betyr at man ser sitt eget sinn. Og det høres kanskje enkelt ut, men mye av det som foregår i menneskers psyke skjuler seg i ubevisste avkroker. Å kaste lys over de skjulte drivkreftene i vårt indre liv kan være utfordrende, skremmende, åpenbarende og ikke minst uhyre interessant. Du er velkommen til å bli med på reisen. Søk opp podcasten Sinnsyn i Apple Podcast, Spotify, Acast eller der du pleier å høre på podcast. Hvis du blir hekta og vil ha mer sinnsyn, kan du skaffe deg et abonnement på mitt mentale treningsstudio på patreon.com/sinnsyn. Der får du flere episoder av podcasten, videoforedrag av meg, mine bøker i lydbokversjon, veiledning i meditasjon og mentale øvelser som hjelper deg å implementere selvinnsikt i selve livet. Velkommen til et dypdykk i menneskers psyke på podcasten Sinnsyn.